Vi skal legge deg for oss språkformene, de norske språkformene, fra urtiden, eller fra før oldtiden, urtiden, og til i dag. Jeg skal gi et par eksempler, korte eksempler på det. Vi har følgende former. Fjotleimalut, det eldste, urnordisk, oldnordisk, gammelnordisk, gammelnorsk, middelsvensk, olddansk-norsk, dansk-norsk og riksmål, det vanlige. La oss ta to ord. La oss begynne med dette, som het på fjotlandmalut. Fergisisisurir. Det utviklet seg i alle disse formene her til fergusususur, fergasasaririr, fergasirir, fergusum, pirgisar, fergasaran, fergusum, bergasasusur, fergusisara, fergasara, fergusum, fergasar, fergasar. Det er skjønt bare fergasar. En annen, her, et annet, er dette her, som da het opprinnelig pegruturirir. Pegruturirir. Det utviklet seg videre til pugurtur, pugrut, pugrututut, pugutut, pugot, pugetut, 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 pugat, pugit, pagat, pugut, pugut, pagot, pugat, pagat, pugat, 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 pugat,